Er gutta klare? Brei beinføring er viktig. Da førstemann, to runder. To runder. Klar, ferdig, kjør. Kom igjen! Oi, nei! Nei, kjør da ikke. Der gutta i gang. Det Petter som tar en liten spansken på broder Henning og kommer først i gang. Det styringen min er bøyd, sa. Petter misfornøyd med styringen. Styringen min er bøyd, sa. Som vanlig, han klager alltid på bilen. Nå har tatt ledelsen. Og der blir det skikkelig punkt. Oi, oi. Petter Henning mistet bremsepunktet inn i skikana her. Er det rundt en gang på denne her, ja? Rundt en gang. Rundt rundkjøringa. Åja, første runde er unnagjort. Her vet jeg ikke, kanskje vi finner å bokse hansker i stedet for konkurranse. Gutter, dere skal kjøre om kapp, ikke slåss. Byteskjel her. Der er Petter, du bomma på den kjeila. Du bomma på kjegla! Det blir 10 sekunder tidstillegg på Petter her. Bak på det raskeste partiet nå, her går det så kjeilene spruter. Petter har et foreløpig litt overtak, og han skal ha 10 sekunder tidstillegg. Og da han kalva, han glemte rundkjøringen rett og slett, denne Petter Solberg. Og der har vi Henning i mål, som vinner. Og vinner da! Vinneren er Henning, for Petter glemte rundkjøringen. Gratulerer!